Ah, deilig temperatur. Wait, what? De må klippes. I'm a living fountain. La det svinge, la det rock'n'roll. La det svinge. Åh, kom igjen da. What? Er den allerede tom? Jeg kjøpte den i forrige uke. Ah. Åh, hvorfor blir neglene så sinnssykt myke i dusjen? Ja, ja, bit av. Rub that shit in. Er det nå de liksom mener at jeg hadde sett ut som en gutt? Hvorfor sier de aldri ha det i amerikanske filmer? Såpe pluss vann blir egentlig ganske glatt, så hvorfor hører man egentlig aldri om folk som faller i dusjen? Oi, okidoki. Jeg hadde definitivt brukt Siri mer om stemmen heller var Bart Simpsons. Jeg husker da jeg var liten, så trodde jeg mamma og pappa hadde tidenes fest etter jeg hadde lagt meg, men så skjønner jeg bare det at de sover bare på TV og sovna på sofaen, liksom. La det svinge til du mister all kontroll, wow! Hei! Den ene er faktisk større enn den andre. Elsker å være jente. Tenk at magen alltid tror du spiser potetmos. Ok, what the fuck? Ew! Kan den festes på veggen? Visst faen kan det. Fett i helvete hva hjemme i livet. Det er faktisk ikke før du løper den tur, du skjønner hvor utrent du er. La deg svinge, la deg rock'n'roll. Det å klappe er egentlig bare at du slår deg selv fordi du liker noe. It's time for some shaving! Hæ? Har jeg to stykker? Hvem har det sett? Hvis du tenker over det og er sinnssykt dyp, så er det litt trist at de hårene du shaver aldri kommer til å komme tilbake igjen. Rest in peace. Skal jeg gidde å shave? Jeg skal ikke på byen uansett. For å kunne sove, så må man jo egentlig først late som i noen minutter. I am the real Grudge. Jeg håper virkelig ikke hunder innser at jeg har bein i kroppen min. Altså, hvordan gikk det til at Askepott mistet skoen sin hvis den satt så perfekt på foten hennes? All single ladies! Lurer på om hele kroppen kan bli helt hvit? Whoopity-doo, feil såpe! Der vet! Mikroen er faktisk så sterk at den kan smelte hjernen min, men lasangen min, nei, den tar 15 minutter! Hvor langt går det an å presse inn en Q-tips, tror jeg? Å, fytt i helvete! Hvem i svarte faen var det som kom på at pepperkaker skulle formes som mennesker? Det er jo sykt! Oi, sånn! Really? Ah, finnes ikke noe bedre enn å tisse i dusjen? Tenk at hvis du snur en stein, så kan det faktisk hende at den steinen aldri har sett sollys på en million år. Hallo, Bing sitt høyeste søk må jo være Google. Ta opp i cornflakes før du sjekker om du har melk er basically det samme som å drite før du har sjekket om det finnes dopapir. Tenk om jeg plutselig våkner en dag med en rynke i panna. Er det liksom sånn det starter? Hvorfor putter de egentlig ting i såper og tannkremer som absolutt ikke må i øynene eller i munnen? Det er jo helt idiotisk. Fy fader, tenk at vi spilte noe som kaltes Hangman når vi var 10 år. Ok, er du ferdig nå? Det var videoen for i dag, folkens. Jeg håper virkelig at dere likte den. Gjerne gi en tommel opp og skriv i kommentarfeltet om dere vil ha flere videoer som det her. Men jeg skal lage det her om til en serie med flere dusjtanker. Jeg synes i hvert fall sånne videoer som det her er hilarious å se på. Gi videoen en tommel opp hvis du likte den, og så ses vi i neste video. Ha det!